이러네. 왜 아우가, 아우가, 아우가. Vi har lagt for mange storyer til dette. Det er Ronny får jobb i eldreomsorgen. Med beskrivelsen Ronny begynner å jobbe i eldreomsorgen. Solid. Ja, jeg tenker det må være shit to the point. Fuck da faen. Fuck da faen. Jo, jo, jeg er en fuck da faen. Jo, jo. Du spør, er United i god form? Jeg sier nei. De har tapt to kamper nylig. Fuck da faen. Jeg liker pølser. Vi lager en Ronny-dans. Det må jo faen meg gjøre. Tenk om du gjør det, for du har så lyst til å bli kjent. Shake assen. Chug en Nordlands, og så hiv du terning. Tenn på silo, og Kari. Shake assen som tar Parkinson. Er det noen Ronny-inspirerte dansemoves du kan bruke på byen? Be Kari om å besøke Ungarn. Hallo, Stig. Ronny. Det er helt krise, Stig. Jeg må skaffe meg jobb pronto. Hva er det som haster sånn? Må nesten ha en fast inntekt hvis Kari skal la meg se Ungarn en gang iblant. Hun sa noe om å liksom ta ansvar som forelder og være en deltaker i samfunnet. Hva faen er det for noe piss? Det var det jeg sa. Er ikke så lett å finne seg jobb med den bakgrunnen jeg har. Skulle bare ønske at politiet sluttet å spørre så mye. De kommer ikke til å finne noe bevis uansett. Stem det, Ronny. Folk innestengt i kornsilje og brenner jammen meg godt. Hvor kjeften er slik. Ikke snakk om det der. Ups, min feil. Men du har ikke tilfelligvis hørt om å jobbe med lave krav. Når du sier det, så har jeg kanskje noe akkurat for deg. Ta den her, du. Tusen takk, Stig. Du har alltid det rette svaren. Søk jobb hos oss i eldreomsorgen for Aten. Vi tar hvem som helst. Vær så snill. Ruller bra? Samme faen, da vel. Avhengig av ternespill og pils? Avhengighet? I kommunen så kaller vi det dedikasjon. Vi er like avhengig av jobben. Kom til rådhuset og søk jobb i dag. Unnskyld meg, skulle søke om jobb i eldreomsorgen? Da har du kommet rett. Jeg har litt dårlig tid. Kan du sette i gang med jobbintervjuet akkurat nå? Stefan, jeg er akkurat en viktig del av samfunnet per dags dato. Fantastisk. Hvilke kvalifikasjoner har du? Kan du spille Yahtzee? Ja, hvordan det? Helt sinnssykt god i det. Ok. Kan du også chugge Nordlands? Hva? Ok da, kanskje ikke chugge. Men kan drikke den greit fort. Hva er det du prater om? Ja vel da. Kan ikke å svelge drikke med kul. Svelge fort i det hele tatt. Du har ikke hatt i halsen, skjønner du? Ok, greit. Neste spørsmål. Jeg er jævlig klar. Har du et rulleblad? Ja, vel det. Men alle de verste dommene jeg er ikke dømt for. Er ikke sant alt det politiet, myndighetene og media sier om meg? Så, hva du sier? Kan du starte nå? Ja da! Dra bort til hjemmetjenesten og start der. Jaho! Kom da, avgåret for helvete.
Skal vi se, arbeidsbevis. Dette viser at du er medlem av hjemmetjenesten. Hvilke kvalifikasjoner besitter du da? Absolutt ingen. Forbannet da som ikke har forvengt analgrop. P.S. Dette hjelper ikke faktiske sykepleiere. De får et faktisk bevis. Nei, men Ronny, du får meg for sent til første dag. Unnskyld. Jeg er så jævlig bakfull. Ta deg sammen da. Gi meg to sekunder. Hva i helvete som skjer betydet ditt? Anser meg ikke en påminnelse av faren må jobbe i eldreomsorgen, vet du? Ser ut som en tiger har gått sikker mot det tynet ditt, jo. Nei, du, det er ikke langt unna. Det var vel noe gamle Magda som vi tar vare på. Det er kanskje like lett når du skal gi gamlinge insulin, men så setter du heroin i stedet for... Hvordan er det i det helt mulig at den feiltagelsen som skjer? Lettere enn man skulle tro. Jeg er literally avhengig av Yahtzee i antikkens Hellas, så skjønner for så vidt at noen ting ikke kan forklares. Hva mener du med antikkens Hellas? Hvordan skulle jeg feil, sa du? Jævla vet om vitt sånn. Hahaha. Der sier du noe. Ta den lista her, så går du og så finner du deg en tjenestehest, så går du bort til de eldre. Spør om tidligere tjenestehest, så skal du noe komme til noe. Satan, ja. Instruksjonsliste for dagen. Dette er egentlig en veldig detaljert liste med instruksjoner for hvilken medisin som skal gis til hver enkelt eldre. Men på grunn av helt synssykt til grisning av kaffe og rondens i generell mangel på lese og skrive ferdigheter, så er denne listen tilnærmet helt utvilt. Unnskyld meg, jeg skulle gjerne hatt en tjenestehest. Det har et lite problem. Hva er problemet? Den siste tjenestesten har nettopp blitt avlivet. Max uflaks! Kan jeg spørre, hvorfor? Jeg vet ikke hva som skjer da. Ikke si at jeg sa dette. Så klart. De andre som jobber krasjer til hesten som faen. Ser ut som de har frontkollidert med en kjøttkvern hver gang de har vært ute på oppdrag. Hadde du gjent opp å gjøre det sånn, gjør det sånn. Skal jeg være helt ærlig. Men takk om at du stinker Nordland, så tenker jeg at det var like greit at jeg ble avlivet før du begynte å jobbe her. Jeg skal ikke si meg uenig i det. Herregud, ser jo faen ikke ut her. Hvem er du? Jeg kommer fra hjemmetjenesten. Åh, ja! Hvor er medisin om som du skal ha, fru dog? Hvem er du igjen? Jeg er fra hjemmetjenesten. Åh, ja! Hva er det medisin om her? Kanskje? Jeg tror jeg skal bare dra og hente noen nye. Hvem var du igjen? Jeg var stikk! Åh, ja! Dra til apoteket. Ok. Hallois! Skulle jeg hente ut noen medisin? Kommer du fra hjemmetjenesten? Nei, jeg kommer fra hjemmetjenesten, skjønner du. Hvilken medisin trenger du? Du vet, sånn medisin. Ja, jeg har akkurat det du trenger. Flotte greier. Trenger jeg å betale noe? Vi sender bare regninger til kommunen. Helt nydelig. Du skal ikke se noe arbeidsbevis eller noe. Jeg gir meg faen. Ronny er tørst. Dra på butikken og skaffe en Nordland. Medisin. Dette er verdens beste medisin for tilnærmet alle lidelser. Du kan ikke slå feil med å kjøpe denne.
PS, det er literally crack cocaine. Ikke gi det til eldre uten under noen omstendigheter. PPS, når jeg tenker over det, så ikke gi dette til noen som helst. Vet helt ærlig ikke hvorfor det her selges på apotek. Men det er ikke så mange restriksjoner på sånt i artikken selges. Skal bare ha denne Nordlandsen her. Skal det være en pose? Suger av sølet mitt. Det er jævla fucking sånn Nordlandsen. Nordlandsen. Ok, det er jo throwback. Jo, ja. Nordlands frisk og god nordlands slår alle feil. Med mindre du er klinisk avhengig så rondig, for eksempel. Yes, yes. Hva første gang han sa når en spørsmål? Er du fett idiot? Jeg er tilbake! Hvem er du? Jeg er fortsatt fra Emmett Andersen. Åh, ja! Har noen medisiner, men må nesten smake på den først for å sjekke at det er rett. Hør slutt ut! Kan ikke svære medisin uten en god nordlands. Kluk, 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 kluk. Katt, hvor er du? Åh, fy faen! Dette var gode saker! Ta litt du også! Kan jeg få et glass vann og ta det med? Upps! Skyld deg ned med resten av Nordlandsen, du. Er dette vann? Ja! Vann og pilsen i begge væske, så kan det ikke være så nøye. Men da drar jeg da. Se deg neste uke, Gerd! Ja, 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 ja! Ja, det da. Skiii! Snakkes! Stakkar gammel dame. Det er krutt. Relatable. Sorry, jeg glemte telefonen min. Gerd? Hæ? Han. Ja, min sønn. Sverger på at du så nødvendig ut. Nei! Ok. Ok, da ro deg ned. Vil du noe? Jeg kan se at du har fått oppvåkning, min kjære Ronny. Wow! Sykt kult! Du skal få et oppdrag av meg, kjære barn. Lurer på om dette har noe med den medisinen Nordlandsen gjør. Sikkert ikke. Du må gi gaven som en åndelig oppvåkning videre, Ronny. Spre budskapet! Men hvordan skal jeg gjøre det, da? Nordlands og crack cocaine, Ronny! Nordlands og crack cocaine! Nå snakker vi! Er det nøye hvem jeg gjør til? Selvfølgelig ikke, mitt barn! Kast moral og etikk til side, Ronny! Nå sier du bare ord. Kan du bruke noen andre begreper? Moral og etikk er kaktor. Dra av sted, mitt barn. Spre oppvåkningen. Kan ikke greit gi en åndelig oppvåkning til resten av delene på oppdragslista mi? For en fabelaktig idé. Ja, ikke sant? Bang, bang. Det er hjemmetjenesten, mor og buller. Åpne kjeften! Hjelp! Hjelp! Slutt å syte, bare smell!
Alle liker Nordlands. Var ikke det bedre? Jo. Ser ut som at jobben min er utført. Ikke gå noe sted. Ser ikke ut som at det blir et problem. Det er så brutalt, det er så vakkert. Jødken! Hvem er du? Jeg med kjønnsen fritte trynne. Du vil ha åndelig oppvåkning. Å, Gud, nei, nei, hjelp, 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 hjelp! Kom opp! Kan du si til deg, kom opp, Pilla Nordlands? Jaho! Da vi har det, snakkes neste uke, gamle kjæring. Skrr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 r
Tar lunsj på pauserommet. Jeg holder naboen med meg. Faen, hvordan hun snakket. Husker dere hvordan din avdelingsleder snakket? Ja, sant det, Narvik. Ja, hvor gikk det på første dag? Synes det gikk utrolig bra. Oppdraget var helt sinnssykt fort gjort. Nei, men så... Så bra da. Johnny? Hvorfor har de eldre gått helt sicko mode? Sikkert en god blanding av litt god medisin og nordlands det, hvis jeg skal gjette. Medisin? Og nordlands? Er du også dement eller noe? Ja, medisin og nordlands. Åh, herregud, faen. Det her får du dra og fikse opp i, Johnny. Du får ikke over tid for det her, for å si det sånn. Faen, eller? Ta deg av de eldre i pillerus. Ta meg av det. Jeg skal ta meg av det. Ja, gjør det. Kom inn, skal jeg ta meg av dere. Jeg har skørt! Nei! Nei! Avdelingsleder, jeg har ordnet opp. Flott! Hvordan klarte du det? Jeg lykker en voldelig drapsmann. Ikke dømt vel å merke. Du kan gjette tre ganger. Hvordan kan du ha en sånn ansatt? Ja, det sier jeg også. Vi skulle nok ha sett litt nærmere på det rullebladet. Ikke dømt! Kjeften på deg, Johnny. Ok. Du må gjøre noe med det her. Skam deg. Du, tror jeg om dere som skal fikse det her. Best for deg. Jævla noe, stopp! Du kan nesten ikke jobbe hos oss lenger, du, Johnny. Synes det er litt urimelig. Gjør du? Nei. Så... Hva nå, da? Med tanke på hvordan du håndterte de eldre i pillerus, så er det bare en ting å gjøre. Hva da? Du har ikke tilfeldigvis vurdert karriere i politiet. Plottvist. Cliffhanger. Cliffhanger er det neste story. Nei, jeg tror ikke. Kanskje.